Ta som badn I en så lampe spalte mer. Jag tänker att jag lukar mycket och glömma det. Kvar vill inte ha ett hit. Ja. God landsmenn. Hesen nyårsaftan det ikke bare seneste kvölde I 1924, men eisne senest I en utgjøraskaje. 60 årene var særmest av flere og kjautare brøydingen I omstående og enn andre utgjøraskajen og gjør tog. Vantande at ferien av hesen brøydingen ikke minkar I 80 årene, og hette utan mån til om å sjølve vilje seg ferie eller ikke. Forsøra tónleik som helt var rettelig glæver og latter, ganske nok så farverike. Og knappt så snodde seg ikke bare om at jeg går en tónleik, det skulle eisne sutja godt ut, og den visuelle parten, han fyllte eisne mer og mer. Det som ikke hender før, jeg vil si, det var at det populære popbalkene får I studio og gå plater ut som mynda I den tónleik som var I diskoteken. Selv om til dømes en opptøkker fra 1924 Bridgebakka vi kjadner bjør flere diskokjentler. Føroyska tónleikautgávan fyrst I forsvarenon rettelig imiskar og lujtjast luyte tónleiknon utanur heime som ungdomeren fjölkast og med sigårene. Platefelaget Totl, som hever røter I Havnar Jazzfella og husast I Perlene, kjøver ut plater av meira alternativons leie. Troarørslenar ikke minne utgavevirknar, men spurte du ungdommen hva honom domte best av til føroyska tónleiknon var svære greit. Tjatna. Det første leves lørkveld vi okkar egno Tjatnar, og til her nødjas I singleplana. Vi tar her Karl Marsten, Jørgen, Jekvan, Eion, Hans og Graham vil han Into the Night. Kjolene færrena mela kjåtar I Føroyan, ta I færre verur ur 70-årene enn I forsvarene. Velferdarsamfellaget stender I vøkstre. Hver mial storbygd, færsøyt flekavirke og som fiskfiskatrålare som landskassen vejelder 4. Vi og alle I 43.000 under 5.000 flere enn 20 år framanundan. Arbeidet til atler henter, og peninger trøyder ikke mellom folk. Negv seta seg fyrir stauron og døyron banon til sethus, bil og utanlandsferier. Samferdslo vi I skiftene batna I stauron. Nutjer veier og tunnlar vera gjørter, og nutja brikven om streimen knyter alt mye ikke saman. Biler nå I nastan kvarjon huset, tog bilatali I Føroyan trufalta etter 20 åren. Handelsmistøyen SMS I Havn teker seg ut som et framkom I handelsomkvarve og I samme snige som vi kjenner ur utlandet, og utheimeren og ta nutja tøyen og I Øtlandsund og Markfellene tråkar seg av alvara inn og konhesiarene. Av vare 1924 fer privata sjånvarsfela I Havn under reglerlige kjentingar. Og I fyrstane såst sjånvart bæra I Havn, men kjøtt våre sendarar setter opp om Atlantet. Ein nutjerheimer leter seg nå opp fyrir føringen. Og ikke kunne letja landet lemme som amerikanska framhalsrøyen om de mikvant I oljefamiljerna av South Fork-æren I Texas.
Under storhenting i 1904 som saunarføringar C-heimsmeistarakappingen i mannshåndbolten. Og hoven overstårer fyrir Føroyska landslinjen som feras kring land til å spela sine artister, her mot Portugal og i spilderne Tjuveby-høtlene og i Vaje. Føringar i gav en samljøve kvar vi annan hesar januar-dere 1904, søgjast så mot teken til vaksande avnøkt mittlen ungdommen i havn om dansevieskiften i bøynon. Velomtakt i amerikanske ungdomsfilmeren Saturday Night Fever vi John Travolta og i høvesleiklodonon sette av alvara diskoteksmettanina og i har sette. Men i fyrjon leie aldar gamla halvdagsloven meinboar i vegen fyrir en nøytujar diskoteks- og nottarløyve som ungdommeren kravde. Og sommeren 1924 kikna i opp omfattande ofrøyre midtbøynon, ta i ungdommer gjør det varst ved sina misnøgd danseren enda i klokkan 11:30 leier kvöld. Opprester var i hoan og ungkvöldsje. Sangeren Another Brick in the Wall tja Pink Floyd, som hei vært i oversta hitliston i 1904, bjauar i autoriteten av. Politiet legger på i av sommeren 1941, ta i limer og i sjåmannafellanon når de seta luiv og helsu i voa, mittlen krana sveimante binger av bridgen i havn, til tessa fåra farmaskipena lossa. Misnøgden breier sin igjen i bojen. Eit leierkvöld i august detta samma sommaren kiknar upp ein ringast i avfrieren og i havn nekrandøy. Ungfolk i øyene, tog politiet hever stank diskoteket gaman, fire brot og atterletingar og halvdagslovna. Sørla verer fra hånd, bordashus, skolar, handlar og atterletna diskoteket standa fyrir skotton. Ein biler verer koppaver i midtbøynon og eldre setter råan. Politiet han teker 22 ungfolk i avfrienon. Mettverer at herversker framt fyrir slaka 500 000 kroner. Vigeskiftet etter gengå ungfolk motmeldeskonke, med anna vid krøven om betre dansevieskifte. Kravgongan setes da stora gongetegjen i Steinatune, så leisa køyran til Erikje etter bøkjera brekke. Ein svelande frystaver tja ånøkton ungfølge var spelesteg i Perlan, som havnar jazzfyllahusa i støy. Her sprette eit blåmante tónleikaløyve. Ungerenatrånkeren Johannes Rekve Johansen skriver atlan tónleikjen av bavon LP-platanon som bakkeren Bronkl leter fra seg i 1904 og 1941. Vi einige om uvande med du strøyes det strøy. Det virker ikke som pop-tónleikere at det som var mer enn vanlige over, at det får i arøynas og jazz og blues og funk og hva det er. Nå vi har noen jazzfella først og fremst, og ta med arrangement og så var det nå. Særlig at den fyrre Bronkplaten, hun var jo inspireret av alt med himmel å gjøre. Og den er ikke inspireret av at jeg har vært nyrre i skola og spalt sammen med øren tónleikeren som spalt til. Kanskje sin øres tónleikeren enn han som jeg spalt til førjen fra man undan. Som har vært rockmusiker og har vært dansemusiker, det var nok så vanligt. Og nyrre spalt jo funk og sin jazz og sin alt med himmel å gjøre. Jeg minns annar fyrir at jeg steg utanfor hurna øvelsen sa Hans Karl og Arjun her, så tar jamma av inn her på en. Så lurt at Jan og så dyrka totalt alt han spalte sånn funkbass her, og så var det wow, alt norsk fyrir fargen, og jeg skulle det ha vært 16 år lagt. Så jeg var øyla større Johannes-fan, det minns det dyrka han eller nek som tandløkere og person, alltså vi beskjønner ordentlig velsøttene og ble ordentlig gode vinner. Men jeg hadde ikke til bassspill til henne faktisk, når jeg finner kveldskola, nekker feriene. Det var ordentlig sinnsene bare for å møte henne og komme inn og kjenne henne og sånn. Ja, vi kom sånn arbeid når jeg er helt studiesøttene. Jeg var i skolen nekker feriene nere og møtte en av 100 stykker tonlager. Spalte jeg sånn vidt dem,
en part i Danmark, og fikk ångt i ånkere opp til Føroya. Og så var det så mye heppen at jeg ble en slags husbassister i Perlen i Kringvarp, og da møtte jeg jo, altså, you name it, tónleikaren som jeg kunne spela enten do sammen vi jo, da brukte man typ seg det kostet litt ikke å ha det opp i, så det var opp i 4 dager, så man spalte i Høska Frøyka, det var et sånt. Det var en utlending. Nå skapande fusjonstånleikeren i Perlene først i forsvarenon var ikke det som fjölden tog til søgn. Ta var større søla og i andalig og platteutgavenon. Men nå brøttest ljomer og damer i sangenon. Påskaperen var framveges omventing og frelsam, men bonen var blivet versliger som annar poptånleiker. Stori endurnutjaren innan andalian tónleikur Føroyan utan Iva MC Restorff. Nicodemus sangbakaren som han stålna i 1904 varska kvein eka nytt. MC Restorff var hodtidjen av poptónleiknon som kom fram i trusjarenon og fekk uiblåster ur honom a gjera sanger og lø sjolver. Honom stod eisene som enkri og i bøye a komme på i en av kjente og popbalkanon i lantenon. Ein dagen var han begynna komme ut i Kinabrekkena at hitta mannensna i bøtjenon. Og her var Birgar, Hans Christian, Jone og Herolver Andreasen Sale. Det var jo Cream Crackers eller hva det var, en kjent orkester. Jo, nu skulle jeg en bassister færre ur orkesteren og tar det bruk for en bassister. Jeg var ikke med å spille bass, men det er alle damer at så da hadde jeg hørt ganske ångstes at MC og det at harmonisere og så videre. Spurte om jeg kunne være vi i snir. Og jeg får lukket som spør, hva spiller det? Jo, vi spiller her og trener. Her ute i landavind og så videre. Men så spiller vi det som litt dans. Og da var det lukket som at nei, den går ikke. Og i 1904 kommer utgavan Batnaminner til MC Restorff og Nicodemus Sangpolchinon. Sølan er gå, og sangener var han ekspalter i utvarpenon. Etrunna fekk ur hjertan utan sang ur munnen og kursan. For seg og verslig tónleik for seg. Så det var nok nekka av noen kamper vi først. Det var som små ting, så kunde man til dem Sintja og Karl Svensson, han kunde leva vi, altså i stedet for å standa pura støyver som vi var vanlige man skulle, ja. Så begynte han å leva, sinter å bevega i seg med en sang og så videre. Og så kunne jeg også komme til min øyla støtter og si at her får jeg være med å bevega seg her og så videre. Kanskje ikke ut, du har trodde han eldste at jeg kunne la meg komme atter til det basala, for jeg kvulte som en smadronger. Det kan jo øyelig enkelt. Bänkad renna mer och i hoa farner det här. Ta som badn i en så lampe spalte mer.
foter får vi feron tun och tajar. Slöjkor, röjkor, hone, iver ödlon bär. Och så tryggt här kändes ta emot det kvölde. Så är det gott tonlägger. Sälja alltid löj, nega lön eller vöker. Och jag alltid eisen att MC är en sån little skops fan. Framtefan. Ja. Han ropar på harst om det. Annar damer og Anna innehalt i sangen av platene som Estoria Bøkkeren Græs letter fra seg under 1941. Sangeren Timberman om en kanska farna brennevinsmettan, ta og i akvavitt jauna vi, vær skola nyer vi elefantøle. Og vi minnes det, ta man drakk på hanta maten her, altså hatt sin drikke, hatt det her smettan her. Det visst at du fikk så høyt av nok salige enn ekva Timberman. Han tror kvarjar spång. Han ser heitur, kommer krupa, og i tog vat og sång. Att det kunde nästan inte vara injade själv för öjtekoppen och öronen alltså. Sånt att struts vi allt det där. Och så en av de hejsa temperamener så sätter jag ny vid gitarr. Jag sa det all night, jag gjort man då, jag droppade dem och just det där. Vi sa där jauna vi en morgon vi en elefant och ta George and Sanchen. Det legger så smått til vi Føroyskan platuutgavan først og i forsvaren. Og i 1941 kommer Klaksøsbakkeren Opus vid singleplate vid Tveimon Sankon, Asujan nevnes Jora inte. Ta kjærstu moden og tiande med tetto til alle kjenslosfär. Samma år kommer Havnabokkeren paragraf vid bandutgavene Denne låg eller ikke for ferroerne. 8 lø av utgavene, alt eget tilfær. Det vil du yngste faktor, den som på med last om doron. Hva vandrer du, hva ditt søta barn. Ikke en spurning hvor men er svær, en hjertan. Glæt av oss spellemennene Heidi og Manning, som under 1922 gjør ut elbeplatene Glukkamint. Hette i høvesajton Voiso og Folketonleiker. Pauli Hansen hever skriva flest av løyene av platene, som fer gav skossmål i bløvenen. Saknar hever avgiva veri i Føroyska platene, som best endurvarspar samtøya ljómen tja Føroyska ungdommen hos jarene. Men av hesten 1941 kommer ut nudj Føroysk singleplatan, som hever tan moderna diskoteksljómen. Havnadrangen i Balchenon og i nevnest Funkis og ble unger, genga framvis av Vennigarskolan, men var spalt saman fra 20 år alder. Høvesmever sangaren, sangskrivaren og gitarurmeldingeren Ola Hans Andreasen. Den første gitaren kjøpt på med meg nere i Skottland, da jeg var nødkjørgan. Og det var en Gibson, Rattland dyr. Da han var 14 år, ta var han en menning som sust till alltså ut mot 20 år. Han var öliga längt framför sina tog. Spalte som en angel och gjorde en här rikvi av lövon och han och Hans Andreas gjorde kor och så vidare också kort kor vi sjunk alla. Eller vi tror sjunk alla Hans och Hans Andreas så. Men först jag var blind tutchar gammal. Hardy Dire Straits, visst väl. Salsa swing. Då så man själv alltså det här må är lär. Det att
Alltid hatt vi en affär. Nekrer av mest musikalske namning noen av Venjegarskolan mann av Bøltjen Funkis. Ein var Samuel Petersen, nu konsertmeister i Føroya symfoniorkestren, men han skiftet seitne gitarren ut vid fiolene. Ein annar var Terje Rasmussen. Jeg hadde vi spalt dans først for 1974, november 1974, Virsna Sande, og vi var bare 13 år gamle. Altså. Vi var ikke gamle nok til jeg kom inn i kjolv. Vi spalte utrolig kvart vikskifte i lenge perioder. Jo, vi spalte nästan att få göra. Paul Arke, som i 1924 hei lært i oppplatebarna i Bringsna Gøti og i Havn, var hovedtidjen og beig seg til å gjøre ut en singleplate vid Funkis. Tvær sanger som Ola Hans Andreasen hei skriva, var og tikkner opp i opptakuhøllen av Chamilson Zakariasen, og om hesten 1941 kom platan ut. Og jeg minns det Jack ena for oppe i Skansaven og en bilekord nere under og spalte etter dum. Jeg følte meg som en heimstjøten, ja. Jeg var så stolt, det var virkelig. Og jeg kunne ikke ha det stedet. Det hadde noe særlig liv seg. Annars så hadde jeg seg diskotrommene, sånn du, som man bare hørste. Alt så bølger nøyt. Vi begynte å spille i ølklubben langt som 14 år gamle. Da man snakker det gamle i ølklubben, det sier det passer ikke, men det passer altså. Og vi kjøpte kjølser da vi var 14-15 år gamle, vi bare inn i kakene, mimer, alle steder. Det gjør vi det altså. Og vi ble forført av eldre damer og alt mulig. Vi vil ha alle i kjøkken, man er ikke røye til å ikke snakke om det. Funkis koma i 1903 vi ærare singleplate. Til atter Ola Hans Andreasen som eier år og løn. Nødger limer i Bøtjenon Magnus Johannesen, Ljomborspelare. Love is alive in my heart. It's the start when you give me some loving. Alltså jag hade försökt att lögn och okej, alltså. Kroppar det han alltid som vi var ju i. Jag minns ölevel funkis och särskilt den rötten och gitarrspelet som har en böna linje till Dire Straits och Mark Knopfler. Och jag minns jag köpte det här singleplatna och det här kortet stött in i glivren. Det var också upp och till en sort tillfälle där man också krabblet här är vast i att det var ett otroligt potential så ung och nära. Høvesmæveren i Funkis, Ola Hans Andreasen, gavst brottliga og ungen og arron vid Ötlund tónleikjen og hever ikke spalt så gjerne. Han bor nå i Danmark og hever ikke vært i Føroya i flere år. Hendinga fyr teker han korstene gitarren i hånd. Han var et talent uvda vanlig, altså, det minnes jeg eisen i alle tar som, jeg minnes det en Hansen som jo spiller gitar der, og her var nekver Janald, der stod jeg her bare gapa i troll Hans. Han tónleikarasøgan som får ur føroyske tónleikarmyndene. Tyvärr, jeg helt at han kunde bli den største i Føroya. Det ble han så ikke. Han var jo regulær stjøtne, men vi var i alle pura vekker, vi så i alle opp til han. Love is gonna take your life. Skjoltan hever så store gravgenker veri etter ennare føreskare tónleikautgave som om årsskiftet 1921. Ikke var det en LP-plata vi nødjasta føreska poptónleik noen New Jack som heit brei, men i stegen et kassetteband vi Sjåmansvisen og sangkunner Føroya for sangbok som et orkester av Stronton framførte.
Och när jag öde stort av livet och egentligen nog stort att så där jag och så check alltid en 2 år efter så var det totalt stilt alltså. Jag minns att onkel vinner jamar som det väl chips så att du erst bostor så jamar så knappt började skilja också omkring kan tonlaget som du bara överhuvud kunde förstå annars så står hemma. Tónlist kallades orkestret som tog att la bollen. Mannen som vært han samme ødlårene, var rent å være given å spille ta i bandet kom ut stått for jalen i Jan Reinefors. Søvan byrjar i gamle dansestov av Stronton under Jan 3 Det som gjør det at det ble en bandutgave, det var at Regen arbeidet til Leif Moore og Gisser Petersson arbeidet her, og han har kanskje spalt det her for honom, og Gisser har kanskje heldig at det er godt hoskott at gjøre det ut. Vi fick en sån stranda sound in i handlen att redan har vi kvar något band vi som tar spalt och vi tilltar oss har jag byggt oss lite så minns jag att när hauna folk helt att det var för näka showmansvoicer så som du uppfattar inte och alla liksom så LM Hantelen som just har vuxit så ett verksamhet vi en replato och utgåvodelt som Jesper Petersson stod 84 tog avgjør at gjøre sannsjoner til tónlist ut til jolasølene under Jan Reinefors. Første ferie jeg hørte tónlist var i døvra tón i utvarp. Bandet var ikke gå. Det var trutje sanger, og det ble spalt i døvra tøymannen og en dag. Og jeg vet ikke om det passer, men det er mer fortalt at her nere til LM-handelen at det ble nesten et bonden selv på den samme dag. Så det var en ordentlig sannsjonsøve, altså. Sia at du elskar meg Ender ut til døda Aren fære min vei Aren fære min vei Det var enkelt och lycka till och förbänt hjärsta. Det syns jag fint. Det var alltså det hade en klang vid stämmen och sån där. Och showmännen var så himmelskläder. Alltså nu kom sanchen så tar bara det sanchen till månaden nu kom det ut alltså ja. Så det räckte en fjölt alltså. Det var faktiskt så det stort. Det var I minns det var folk som inte vet vi känner att det hade köpt band alltså det var inte fint nog. Mannen ut tónlist var som nätt färdig kvartal söt ta bandet kom ut. Onker flott I av lantenon, onker annar for borstra syklan, og ta ju Reien Johansen døy 1985, bara 42 år gammal, brost og vånenar å få opprunna manningina ut tónlist atter pall. Hans Nilsen hever flere år bo og starva som lærare I Danmark, men hinnar boar hittar vi I bygdarhusen av Stronton, hovedsangaran Andras Danielsen og sologitarristen Paul Jakobsen, som I det våren blinter. Vittaimon Anfinn Gerdom, som var fyrikipare, Asle og managere til tónlist. Prate gonger om minnelige løter til Balchanon, eit nu dansen og I bygdarhusen av Stronton Anna Jolakvöld 1941, ta bandet just var kommet. Jeg var ikke tunnelene var ta, men det var bussar stod rad på rekke, som man sier. Det var det. Jeg hadde vært 900 folk inni. Eit rent inn I stora salen I bygdarhusen av Stronton veker som vera man minner. Her platte tónlist å spela oppi av paddelen for fullsett om salen. Til, 300 folk til dans. Så var det fullt. Det vil si at da jeg hette dansekvalitet vi snakker om I Nujandra og Øynefors, da var det som sild I tunnen. Det var slags dansande inn her da. Nu det värra kvöld ensamma Ta just var upp etter bandutgavene var 180 000 kroner etter til manningene I tónlist. Peningren ble brukter til en stora varsle og bygdarhusen av Stronton. Gångene ta en veldig stor gryta vær, og her stod alle 4 tar så balt, og vi tar det korpa I vodka, og gjør den der gode blanding, så man fikk glas ta, så det var ordentlig pest. Det var 4 doppet, kan man si. Det var ikke bare absintjuice, det var det som ikke.
Så det var att det var ordentlig fest lycka till morgonen. Det var fest vid man är. Spanish time I could afford. Like a child in wild anticipation, long to hear that all alone. Tinganest Ørvøyse. Og I støyle tónleikeren okkur slag folkapoppe, men ljomeren sérstakur. Ljómynden kan tidjast heldur berli og enföld, sama vi tekstunon, men under öllun bylgje størst nærlagne, støylmedvid og et vantja poetist flå. Alt samanlagt, instrumentering, framførsla og etjendu røttenar renna saman, og en nøyt fyrirbrygte, en nøytjur ljómur til i Føroyskan tónleikje. Det stod lave tingene saldig til at de har ikke bare skrevet noen hits, de har skapt et sound. Utroligt spännande. Alltså du kan låta tänka näst och knappt hör du The Clash eller Joy Division också från ta i forsen. Kastar och hankar och foilar och dröver. Tålen hon bojar till ett bojdeja. Här start hon och kvittan om hevor. Atlar sär fånga hem till husa vi sär. Kaldur og sveitur ein örvides fiskur det tav og agella en der. Trutcher sarvingar mann av Tinganest. Johan Jakke Gottesen, Magnus Stonkon og Eivind Simonsen og alle samme alder og kommer til å kjennes langt i Batten og Aron. Men det var ikke for en ny utesett i Kjettmannahavn først i Kjeit i Arenon, at det var alvara dra saman tar mittlen. Nekvar av kjendast og sangen og Tinganest å skriva i langt i ungdomsaren av Fletlondon. Men tanken om affære i opptøkehøle vi sangen og gjøva der ut, tog ikke bonast for en der så smått var og kommer heima til å bygva. Tinganest spela framvis av og an, men ikke vi opprunna mannekene, tog Eivind Simonsen given. Han arrangerar jo i høvesajten tónleikene utgavenon og spalte flest av gitarnar. Johan Jakke Gottesen og Magnus Stonkon skriva ved løgjene og teksternar og sunke. Høvesverkene troi, oppa ta fra 1903, Kjaltum støvan fløgt fra 1904 og nu må det være fra 1906. Vi hittat der fyrra parsta degi heima kjøy Johan Jakke, som den einaste av Tamon Trimon som i det bor i heimbygdene. Han nå ensamatler i Bantomsheimenon, men hinner eier nekv spår her og kjenner seg husvant der. Et kjenda doni av kommande og færande flåføren i bygdene som sarvingar oppvaksne vi, fær Eivind rakna vi, nu han vi kjær atter og slåene. Han tar vi var her oppe. Ja. Jo, engelsk kontekst. There's a the train will carry you up and down the mountain. Han jo så där there are tears in your eye, but I know you're not crying. Och ta omsättning av Jakob till i Avis så kvarta. Bojar hon efter att fratta. Jag vet inte om vi åra bra han brukt, men jag sitter frukt. Pappa allite smävor. Vi honom och i fyller allt fel. Pappa föje och kläder. Detta vi
Sannsyn baserat på tryggrep, det passar alltså inte. Det blev leida gott och grund efter omkron. Det skulle helst vara också som bröd av och funnit vi den disharmoni som var öliga glädjer. Han skulle brukas, alltså också som folk inte hade hört för. Ja. Ja, som en lång grupp, ja. Ja, men Ja, så du sitter där. Jag sitter där. Eitt av megin ekkjennun tja tinga neste og huflagt og tekstener. Beinrakner, løysadar ta fjølbrøyta og ut gerandeslia, men mynden heller ofta skak. Teksten alltid definera och en avsamon stil. Ja, man färrar en sån text i handen som skriver som en hänlig, alltså det lägger inte upp till mainstream tónleik, alltså det är väl skriva, väl fråginte, men det är lukas bara annan univers, alltså. Jag vet inte hur det kom, alltså vi var så samma show här, och han var gjort nere. Ja. Och i Faroese står Kongeskade. Sanji gjorde nästan från början, ja. Ja. Jag hade det blev bara bättre tar vi ut. Ja. Hade du avgjort nu skulle vi ge upp. Det blev studie sammanhang och tar vi började att arrangera istället för bara synja där. Oj demon jag se dansa tej. Anchen hever kanskje så vel som tinkannes stod lust antihetsjena i føreskunskapet. Og under ötlån gonger tan særlige understrømeren og i båren verer fram av snifonti og speie som tar aldren happande. I have sørsta chans for det fem hon säger nej stande vi møyner du ikke dansespøl. Og det er så hjertelig sint innan stendt her vi Suni øl og du ikke dansespøl at det er øyligt altså. Men kursøren kjenner ikke situasjonen. Jeg har mengan steg av paddelen så jeg nekvar man hugsa fær for pokker i bjørnene på danselokk altså. Og du kjører til det. Hon säger nej stande vi møyner du ikke dansespøl. Det kan egentlig en frontfigur her har vi slett ikke. Så det kommer til sangen, så her har Jan Jakko på ganske naturlig han hatt byttan kristelige middelnakko. Hver synger han, hver synger hver synger vi bager for så vidt. Min låter blev i stora mån att arrangera. Och tar hade då eisen omkring fingervis i arrangemangen och tre så men lukka som instrumenteringen och få det till att spela sig riffen och vad så där måste man finna på. Vi är bara lytter och lytter. Jag tror inte att jag förklarar det. Men att inspirera på en annan, det har vi gjort i Ryssland. Jan Jakko sangskrivaren som så. Det är så in i mitten av smakt akkurat som jag har följt med mera tryckan ivrig och hinna att göra lö. Men han har verklig evner att ta ökna som menar är standard till Emma Jakobsen och allt möjligt annat. Att han har man över avrig. Jag hade vid helt tillvilda ha rönt helt jag kom fram till tjejen. Det hade ju så avgjort. Hvis vi har så levera akkurat och så är det anker som säger ja men hatt har vi hört förr och det är här och här. Så är det slappet så har vi brötta och så är det blivit gosse meira än en kliché. Det är plagiat. Plagiaten har det rätt omgång.
producerar den träffar. Som jag ska uppgå var enas av det som du tar jag har harri och sted här flöden var hon som släppte er när så är det. Valande heim etter nyara veje Vere tjana Etla aljan som deje Koiner mot eia Kvart til og kvann stein Kjenne med atur Og velkomnan heim Tangen som Jan Jakke Magnus har leverat till Evergreen som munnar veri och Mardown där så öliga väl. Min största var hon till att släppa göra en tribute-platta. Kan man färda först konstnärer att spela sånt till dem. Det är en sån drömmer som jag har. Och välkomna hem. Og i 1934 ljåman og kyrtånar ur Vestmanna. Utkjemur LP-plata og band vi Tudjosankon, meginparsteren egi tilfær. Mannenchen nevner seg Vestmenn. Undertøkan overhåndsdaur, og gravgengur etter begge plata og bande. Og fyrste sanger av Asuyene vinner brottstøve som nyklassikare. Jeg sier det så eina, vi bali i kvöld, og hok se det min elska jan. Nu solen fer niur, og natten gjør köld, og stjörnurnar glidra himne jan. Det var så stort hit, det minns därför vi spelade en konsert i Vestmanna och i Klaxvik. Det har gått några R&B anlägg som var så stor som det är nu, men det är alla Hollywood Bowl alltså Klaxvingar det är simpelthen ut av det jag har hört. Han har det slash att anlägg som det inte syns jag. Du skulle hitta det min hästor, min sägel och Mannenchen av heion i Vestmanna. Eg vilja stått ver husanna mittlen tjat hem 5 Vestmannanon. Her sast Martin Johansen og trappene i Sunnum Bandomsheime. Vi søgjene av bo i Olaver Høygård. Og eit hena kleiv heiane stendur Bandomsheime tja Hinon Trimon, brørenon Nilse, Boa og Jekvanne i Tofton Olsen. När jag timon var om som man säger vaggan så townlisen. Och min name var vaggan så townlisen i Västmanland. Så jag hade det en otrolig musikalitet.
För den mamma särskilt som minns som spelar klaver. Det är 8 klaver. Det är snurr rumna självsamt, så och kommer här uppe. Hon spelade visst i Urko och i kyrkjen, alltså en ung Aron, Sigrid Aton. Här nere var allt lov som hej musik att jag älskar musik och det var offentligt inspirerande jag kan nog. Här vill se vad liksom början till Västmanland för dans. Och nu vi dator skida samman här vi långsleje tätje te och i famn. Ein annar vestmenningar av Heijon, Hallkrøy Midberg, hei longa som helt unger og i halvtrusjåren skriva årelig til side så eina. Sangaren hever av i hva gjør sutt til at vestmenn ofta vera nevnter som en countrybalker. Jeg halte at det som slå i jøkken, det var de countryløgn som var. Og i første syft. Nu var vestmenn ett möjligheting alltså inte fel klasse eller placera som en ren countrybalker till han ju inte och helt inte så vid lusta efter brott första plattan. Känta cigarettslö han så innes mera flö hon i Chico menen vi har något som kommer morgon in till nästa. Boy, hej Milson, hej han, där vi kommer ner. Åtta eller där fyra spåren med. Ja, Milson. Det kan bestämta stil hade inte och ta visrösten den första flöden. Här är inte stil. Det första omväl i öst, det fick också omväl i Danmark. Det var till norra, det var synd stilläst, men det var utmärkt, det var gott. Vi fick gå trutjas ner i Danmark det samma som Elvis Presley fick. Ta jag Milson ju lagt stillgitarr av största allt som utkom och tag out jag sån form för det ett slags country projekt. Det var inte rock och musik. Det var sån klangkvota. Det minns att hard stillgitarr först från Milson. Det var så wow. Kan ta det några. Och så var boy ju vi här på Westman. Så Westman version sort fucka first country awkward. Hovast flest atler i Vestmannen gjør lø og hendinga tekster, så sast langt av første platene er at Martin Johansen hever særlig evne som lesmyr og iskjære. Ein av perlenon sjankeren Rå. Rå hever lukka som tidgiver, eller kommer mer og mer og man kan si, og i tilvidene til følt at ta Rå spalt, så det en nekka som faktura sinja, der jeg tykker ikke dotta så vel ta som nu. Solskins tagniver åkon nu, loften faunande mjuk. Ensammad livande og du, ausad og årene sia mer all. Ja, Martin skriver noe av akkurat samtidig perlon, det er ikke nevnt det. Martin Johansen venner av Sintja sine ekne sanger, men ikke i Vestmannen, tog her Olaver Høykort høvesankere. Til at Olaver sang var naturlig, han er til flotta systemene, og det er jo stadigvæk. Det er fantastisk rett. Det var Omframt første manningene i Vestmannen og andre som har vært tøyende leiklåter av første platene, ikke minst Johannes Rekve Johansen, som leier til rættis og produserer i sangenar og spiller bass. Altså, han produserer alle platene, han gjør så øyne ekvann av meg. Ja, han var avbjørende også alle lenk. Så han skulle arrangeres på en sånn måte at han ikke ble kjelig. Men han sa at det var gåfolk vi, og det var Jørgen og Rune vi som korsanger at det gjør det ikke verre. At det tar verkar rötter tar lite sanns nästan väl och hela tiden alla tar produktion. Hela tiden alltid faktiskt den här konstellationen att han faktiskt var vi var så alla gå. In kalla himlen vi takvata gräsler in lokal och täskar fri alla du vet Tja Vestmannen rådde om att smuja med en jatne var heitt, tog i första platan tjekk som heitt brei.
2 år settene, og i 1945, kom andre utgaven til Bøltjønnen, kanskje og idé. Takk du at de små og husene, her byggva folk som tu og Akkurt hus rett, og akkurt gult, og akkurt blått, og akkurt svart. Vi har prøvd å skapa bæg musikken, altså løgene, og tekstene sjølver. Og til at røyne å skapa nekka sjølver, det alt spennende. Gongur og haren til såna, si at vi ein måne ta gongur nok. Westman hava i 1945 finnes sitt endalige skap. Boje Olsen nå kommet opp i Bøltjen. Han spelar alla gitarrer, eisen stilgitarrer, og tog og kvarskje Milson Zachariasen eller Olav Røster langt vi i opptøkene. Boje var gitarrspelare par excellence, han spalte shadows-musikk, og han var en metalliga, eller en metalliga gavar gitarrspelare som han var ganska tann som fann finesserna fram, akkordene fram. Martin Johansen attertann som hever skriva flest av sangenare utgavene, men Oliver Højgaard eier 3 av løvene. Og det et av hans herre løven som gjørdest store slagaren av utgavene. Sildar og i Singapore, Brooklyn og London town. Anki saman beras kan vi lear kvar og i havn. Lati og din bästa jacka och din bomullsväst. Nu skulle vi gå in, nu ska allt vara fest. Ja, jeg var alltid sin bänge för att Lukas man visar min löt och det då du skulle spela. Jag var då sen själv spela gitarr. Jag finner ju begynt att gamla allt när man ser. Men tar vi så tog det fram så klinkar det också väl. Det är inte einfalt men det klinkar väl. Och då som Martin kom en gång text till det. Så gick det upp en hackrig önt och det var det läge som säljde till plattorna vill jag säga. Sildar och i Singapore, Brooklyn och London town. Anki saman beras kan vi lear kvar och i havn. Lät i din bästa jacka och din bomullsväst. Då skulle vi gå in, nu ska allt vara fest. Westman jo ekvilja virkner i forsvaren. Atler i Bøltjen og gjør løn. Tøyer kjøtt tilfær til 3 eldre utgavene som kommer under John Rottefors. Diktar Sanchez jo atter at høyre, så genga min i år ein. Her framførter i 2013, heima i stovene og i bantan Simonon tja Taimon Trimon Olsen brørenon og heion i Vestmanna, alt byrjaje og i sønne tøy. Så genga min i år, og i morgen vær i jar, og heste bänkar om en ru. Så genga min i år. Ett minnes till dronjen och i fronte, dronjen och i pur och i märren. Han kanske vandra i sermoj, och i morgen vär i jar. Men tau färdig, och tau hem till hem. Och häst bänkar om en rum, och genga